Iya, mereka kembali. It's time to stop. Når jeg spiller uten å bruke mikrofonen, og jeg bruker den måten. Når vi sitter og lurker sånn fire stykker i en rekke, og så bare snur meg og tar denne måten her. It's time to stop. I kala så sånn der. Ok, la oss recreate scenen, ok? Vi sniker oss fremover. Vi sniker oss fremover. Vi sniker oss fremover. Og så, åh oh shit, jeg kommer på langt. Det funker bra, ikke sant? Åh, den, åh! Tenk til best trailer. Det var faktisk en ting nå. No. Tenk til best trailer en ting. Du må tenke til best trailer. Kan vi gjelde det? Gjør det! Har du gjort det? Har du ikke? Gjør det! Kan du se om vi får se? So this is Christmas. Jeg tror du går litt langt ned. Det er veldig mange som går til langt. Ok, 3 teams. Nei. Ahaha. Jo, 3 teams. Bare sjekke. Shit, ass. My ping is hot. Skal vi gå til Lucky? Nei, skal vi gå til Temple, tenkte jeg å si. No, that's not hot. Mitt med meg for Arsenal. Nei, slutt. Jeg tror det er gode folk som lander her, så sitter jeg sånn. De editer når de er inne i bilen, liksom. Det er skummelt. Jeg har små deg, altså. Men altså, jeg er ikke vant med knappene. Den er veldig opptatt. På min bygning? Oi. Jeg hittet den jævlig. Jeg er veldig low. Jeg hittet den jævlig mye, men jeg ble klokken for at det gikk sånn ut. Den går opp til taket. Jeg har ikke fucking en sommer. Nei, jeg mener... Not true. Jeg prøver å finne en cheeky gang på det. Nå kan den i en one by one oppå det. Ja. Jeg treffet. Ah, ok. What? Har sånne rar lag nå. Ok. Ass, veldig høy ping. Du
Hur ser det ut? Eller vet du vad? Jag har så ett liv, så jag inte fick någon fisk. Du kan gå till palasset, palasset är ingen som var där. Den pushar mig. Ja, hvis du pushar upp där så pushar den av. Kan du skiva rätt igen? Han är rätt under mig liksom. Ja. Där som den. Där är det. Bara pushen, han går ikke lov med meg. Men det er ikke jeg, så jeg kan ikke pushe, liksom. Hæ? Hva er det? Har skit med? Nice. Oh my lord! Jeg føler at det var en til for løkken, men det er ikke sikkert. Han ble instakillet, han derfor. Jo, han er i hus og hus nå. Han er... Han pusher nå. Det skjer. Ok, det... Det at jeg fikk sånn her... oppdrag og fullført drev, fikk man til å tro at jeg hittet han, men... Nå gjør jeg iterne. Han fyren som var der, han ble satt og skjøt meg når du pushet. Hva faen er det? Jeg lurer meg ikke til, han var på en sånn sida, jeg vet ikke om han lurer meg ikke til. Han er jo autistisk, det er jo dumt. Eller, jeg vet ikke om det er smart, kanskje han prøvde ikke, jeg vet ikke. Det er egentlig ikke smart, tror jeg ikke. Nei, egentlig ikke. Med mindre, han er alene og ville egentlig bare dø, bare at han ville ha med seg en sånn død. Kommer jeg til å bare ha sånn, nei, ok, jeg går og suicide, right? Because all my friends are dead. Filmen kjenner, jeg har blitt henne. Hva? Det går sikkert til å skrive på. Hva da? Tulbarnen min, hvis jeg sparer på. Det er alt her blir jævlig rart, da. Jeg har ikke prøvd. Jeg viser turbarnen min, viser på begge skjermene, i hvert fall. Ja, det er turbarnen min, synes man ikke det der, liksom, wifi-ting og sånt, det står bare klokke og sånt. Ja, det gjør det meg. Det er en ting. Og alt er med på Fortnite, det er sånn seriøst det verste ting som finnes. For det er noe sånn, ikke alt er med. Men på PUBG så er alt det spillet her, er det sånn at du... Det er ikke sånn at du pauser spillet og tar det vekk. Det er fordi du har på Windows. Det skjer. Jeg har ikke på Windows. Det er bare Windows. Fortnite full screen som er på en måte Windows. Det er jævlig rart. Hva skjer det? Nei, ta det rolig. Er det der rolig? Ja. Jeg har aldri liker å gå vinter og sånn. Det pleier bare å gå som to og andre timer. Da blir det greit som oftest. Du var jo bare 3 timer i sted. Jeg er lucky, altså ganske farlig. Men det her er sånn jævla zipline dritt da. Du ser den ganske høyt, tror jeg. Jeg går dit da. Det er jo etter to slurps, to big slurps. Jævlig kødd, hvorfor gikk det med meg? Det er enda vi ser, jeg vet. Jeg sjekker ikke etter folk. Her ser jeg. Han er bak treet utenfor og borte. Jeg tror jeg synes du hører han. Han er helt på en måte. Her er han, han er fjern, han er venstre på meg. Bak treet. En, liksom.
Rett til høyre der. Sist ned en hoppe. Oi. Jeg tok hit andre. Det er noen andre her også. Oi, det er to forskjellige. What? Hva skjer? Jeg skjønner ikke hvordan. Han var bak oss, liksom. Oi. Jeg har liksom ikke våpen før. Jeg ble angrepet fra alle vinkler nå. Jeg fyrer oppå til venstre. Hva skjer nå? Jeg ser ikke når den dropper, liksom. Skjønner ingenting. Ok, vi bare går i suicide. Jeg sliter med å se hvor folk dropper nå, altså. Eller ikke se at de dropper. Nei, jeg har bare så gøy det, ja. It's too hard. Hvorfor har Elin eksamen fortsatt? Jeg skjønner det. Jeg skulle gjerne ønske deg visst hvem er det. Konte, noe sånt. Kanskje Konte. Konte boys. Jeg har fått en friend request på Switch, men det er veldig mulig å skjønne hvem om det er skjønnen de gjør. Sats på at det er kanskje en fanboy som så på streamen din. Har du tenkt på det? Jeg tror ikke den får legge meg til. For den har sånn kode. Nei. Kanskje du liker det. Ja, kanskje. Kødde med meg, har du vært der hele tiden? Ja. Oh my god. Tror jeg. Nei, det var en annen, altså. Nei, det var faktisk hjemme. Det var mens jeg holdt på å beskytte meg og noe annet. Okay. Me, myself and I. Skal du digge da? Skal jeg gjøre det? Det var hype da. Men det er ikke sniper hype, rarer. Ja, men så er det ikke litt mot sniperen. Det er en dobbelt sniper. Jeg tror jeg så noe lille her, altså. Skikkelig bra. Det får vi ut våpen ditt. Jeg tror det er egentlig underused, det er underused. Det er skikkelig bra hvis du er et team, og så ødelegger du bare byggingen til noen andre. Hva? Minigun. Jeg føler at det kan være viable i sånn høy. Nei, jeg gjør det hele tiden. Hva mener jeg? Jeg vet det. Jeg sier at det er underused, liksom. Åja, du sier det som at jeg aldri gjør det. Nei, jeg sa jo først at du bruker det sånn, men ja, jeg sier at det er enda just at liksom en pros og sånn. Så jeg sier at du breaker det liksom. Nei, altså, hvis du spiller med pros igjen, så er det jo dem bedre på å be one-shotte deg med sniper, men så gjør det som det gjør. Ja, det er sant. Jeg synes det er mye mindre viable på den pro-siden her, så... Oi, folk der. Ser du meg? Jeg har zoomer ikke, det er bra.
Jeg har lyst til third party, men det er ingen fight. Vi hø jeg hører litt til ingen skill, liksom. Hva er strange, nei? Oi, free. Gå ned og fight dem, gå ned og fight dem. Yeah, it's happening, boys! Jeg bare hjelper dem. Hvordan ble den nede der oppover? Den som bare satte skjøyet oppover uten at jeg så... Hvorfor vant han feiten? Åh, for en jævlig gay fyr. Åh, god. Spiller Smash? Ja. Mhm. Jep. Pipers. Jeg forstår at det er så større. Det er ikke noe jævlig shit. Jævla fucka drittmove som jeg ikke forteller. Kan ikke ta med meg. Må ha Deagle og Snoopy. Kan ikke ta deg. Jeg har sniper. Åh, nå fister det. Oi, jeg skal fight nå. Watch me. Watch me weep. Oi. Jeg fant en big shield høyeste av høyre, ikke? Jeg klarer ikke å bruke det, glass. Folk bruker det for å ødelegge nå, fordi... Åh, legendary heavy. Jeg har drept noen som har legendary heavy borte. Nå kommer ikke noe.
Nästa vecka måste jag snacka med matchen. Dead by the way. Yeah, I should have it. Det er noe repetere med. Det er så bra når du kjenner nakenhet på spill, ikke sant? På streamer og sånn. Og så sitter man og flikker cammen sin til å... flikker kameraet sin til innenfor å fjerne. Bare sett kameraet i foran, rett foran det som skjer. Og for eksempel i Witcher 3 og sånn, så er det nakenhet. Og det er ikke lov. Så man sitter bare og flikker kameraet sin til innenfor å unngå det. En streamer prøvde å lære Jeff Kaplan hva crime er med. Forklare crab meme til Jeff Kaplan. Guden av Overwatch. Hey, it's Jeff from the Overwatch team. Today we have some great changes for you guys. Jeff Kaplan var eneste grunn til at jeg spilte Overwatch.
True story. Nu har du hört den. Wait. Tullan här i min växa. Ja. Han köpte just nu ett Dungeon Drunken. Jag tror han hade fel, men han hade problem med starten. Paradise var sånt. Har du sett, vill man se på Bird Box? Eventuellt, ja. Bara första av memes. Bird Box. Men det är så kul att gå så många gånger på kino än på Nika. Mm? Det är så kul att gå så många gånger på kino än på Nika. Många gånger? Oj, jag gick på en hus med 2 stycken. Jag tror att man börjar runda. Det är folk inte med. Jag fick bara en USB sniper. Bara? Sniper? Han är inte så bra på det. Ja, jag är i rätt uppgång liksom. Ja, jag blev köttet för honom. Okej. Ja, du har bästa shotgun i spillan redan du gör. Ja. Legendary pump shotgun. Jag vet sån ärligt talat inte om att jag köpte en gång bara för det. Eller så bara han blev hit och en extremt bry men titt på mig. Kostar för fuck legendary pump shotgun. Hey, damn them haters. Typ sorts för. Torkel va? Searcher. På vad? Rainbow. Du kan bruka lite. Torkel. Men du kan gå till ett frekvensen på Discord. Jag ligger i servern här. Lager powers. Kostan powers? Jag flyttar folk. Jag har mutat det på Fortnite, men det är på en måte jag mutat. Det är ganska kul. Jag har bara mutat med dem. Men det kan jag inte göra. Så du hörde jag själv dubbelt? Hör det då? Du är normal nu, men jag hör det då, okej. För det är på Discord också. Jag bara skriver av voice chat, så säkert. Fan, skriver jag mycket med? Jag skriver av voice chat, tror jag. Det är så gud. I forgot to tag the best driver last game. Jag har en... Jag har en uppdrag som jag tänker rätt bra så där. Det är bra för Kai, visst är det? Det är ganska dåligt. Det är som vintage challenge nu. Tank best driver, sheetless, och Kristian la. Jag liker att säga vinter uppdrag som att tank the best driver en vinter aktivitet. Det går under vintage tror jag. Det heter Fortnite vintage challenge liksom. Du, jag har failat här i droppet här. Hver eneste gang den siste. Det er ganske deilig. Skal vi skyte trær, er det sånn? En gutt døren, for siste. Det er noe klutsch. Jeg lander dårlig. Snake meg til den siste.
Parmenis. Huge crutch. Yaz oraya yaz hoppa. Oh, bu dövdü ha, bu dövdü. Yani bu tak mı? Bir de bakın sen stay. Hadi don. Nice. Han är low. Han är down over. Nice. Super. Pern, kom hit. Här. Hallå, inte gå fram. När ska jag ge dig en ape. Jo. Är det min tur? Rick. Hvorfor er det bad guy? Han healer. Jeg føler at det var flere som er med. Oi, jeg gikk nesten ut. Det var en til, skal du høre, for dette tok en på single team, men du tok en. Ja, jeg har veldig rett. Oi, jeg tatt den her. Har du... Nei, det er den hula her. Var det... Oi. Var det... Har du tatt en single her før? Single? Ja, for at nå har vi drept et team, og så har jeg drept en som ble downa. Så det skal være en til. Mener du har drept det? Jeg tror de drept det. Ah, ja, sure. Oh, yes! Let's go. Hvem faen meg seg, hvis du ligger? Fuck it. Jeg begynte å like blå pumpen siste. Har du galt? Det er en blå pump jeg har drept. Nei, det er et drept da, faktisk. Det er... Det er fan shit i sted. Den... Oh, shit. Ok, jeg tar det. Poink. Oh, huge Lex Spiker. Ferdig. Jeg har... Ok, har du en big, så? Eller har du hørt det feil? Jeg bruker. Ikke du fant en... Ok. Jeg tror du ikke har hatt det. Skal vi gå på eventyr? Ta luften. Har du minis? Ja. Skal jeg stekke dem, eller skal du stekke dem? Jeg kan gi dem når du finner bedre. Bare gi meg selv minisen da. Nei, men hvis det er fight, så er det begge to der. Vi har ikke noe annet å carry. Fotballbanen ser ut litt ut. Fotballbanen, men basketbanen? Eller hva mener du? Oi, her var det ting jeg. Liker du AK bedre enn AR? Ja. Er det bedre? Sånn generelt, da? Bedre hvis du bare... Andre ting er bedre for å ødelegge ting, liksom, men AK er bedre for å ødelegge ting, hvis du treffer, liksom. Har du blå AR eller blå AK? En big shield her. Jeg har blå AK. Ok. Det er en big shield inne på. Jeg kommer, jeg bare bringer den. Den opp til, opp gjennom hjørnet. Ok. Jeg ser det jo. Jeg er dårlig til meg. Ikke har det ikke. Den lille fanaser. Oh my god, det feiler så hardt med byggingen. Ja, det er en lille grenade launcher her, hvis jeg har lyst på. Ser? Ok, det kan jeg kanskje da. Jeg begynner å bli så lei av at denne tingen her ikke vil funke. Hvis du ville stekke mine, så kan jeg ta på den for sent her. Jeg har liksom 10. Der.
Ah, det er slurp. Da har jeg full skyld. Nei, vent. Du kan heller bare bruke big skyld og så ta en slurp. Opp til høyde, så. Inn her, sånn. Inn kul. Går det riktig? Droppa det blå æren plass nå? Den oppe der, ja. Den, hvis du bare fortsetter inn her, og opp til trappa der. Ja, ok. Det går jo hen til den. Oi, står det noe fytte. Opp hvor? Inn der? Opp her? Inn i fotballbanen, altså opp til høyre her. Det er masse minus inne i lagret av, hvis du har lyst til å... Nei, det er to eller en. Hvis du har lyst til å sekre den. Kan ikke. Det er litt sånn. Oi. Ripp meg. Nå skal jeg bare ta den med, da. Nei, jeg har ikke plass. Ja, ja. Ok, ja, det skal gå bra. Du, oi. Det er ikke så dømmer seg. Da må pass på at jeg ikke har SMG og har grenade launcher i den skotten nå. Så hvis jeg fighter meg, ikke blir stresset og kan bytte bak til arm. Har ikke sånn her go-to-knappen du ikke trykker på når den blir siden? Jo, men jeg pleier å ha AR, shotgun, SMG og sniper. Nå har jeg first aid for SMG. Så det kommer skummelt. Vil du skal droppe noen minus da? Hmm? Skal jeg droppe noen minus da? Hvis du ikke skal... Hvis du vil, jeg vet ikke. Jeg har tid liksom, så... Jeg kommer ikke til å bruke tid liksom. Bruker du rocket launcher skin, ikke? Nei. Droppe det også, jeg ser. Rocket launcher skin, sa han, men... Hva gikk det? Hva er det du gikk av? Droppe sniper skin. Åja, gi meg. Give me back. Jeg har ikke akkurat som skriver så. Ja. Har du... Har du minis? Minis? Hæ? Ah, det var feil. Eller... Sånn. Jeg ser noen knust tre, 150 grader. Men skal ikke dit over da? Nei, jeg skal nok være siste. Luffy ikke er faktisk helt unnluttet. Oi, folk er veldig close nå. Hva betyr det? 75 grader er veldig close, ned rett under oss. Han er liksom rett foran meg. Oi, jeg ser det. Se på hvem skal skyde, jeg skal dø. Nå er det skitten da. Han er på hoppen. Oi. Det er fysisk omkloss. Jo. Nice.
Du har snakket, ikke sant? Ja. Litt mer mysen ut. Nei, jeg vil ikke bli hunting, altså. Men jeg kan bruke sniper. Det går bra, det går bra. Hvis det er en som har grenade launcher, jeg tenker det. Det er bedre, det går jo først. Vanlig sniper, da. Nei, det gjorde jeg. For jeg så en vanlig sniper oppe her, som er lilla. Å, nei, den er ikke lilla. Å, han har nye sniperen. Fuck det. Jeg vil sitte den. Nye sniper? Ja, super sniper. Jeg har litt... Hvor mange minus har du? 8. Har du sett på meg 2? Vi kan bare bruke slurpen, siden jeg... Eller... Rulle at jeg skal carry slurpen, ja. Så jeg skal carry minus. Eller bare bruke den, tror jeg. Jeg vil ta siste mot deg. Jeg skal bare bruke den her. Jeg skal bare gjøre det. Jeg burde egentlig bytte til Suppressed Scarn Legendary i stedet. Det er folk som er på 75. Men det er langt nå. De er på fighter, du. Det frister litt, men det varsker ikke. Thank you so much for at jeg gjør det. Skjørt deg. Much likely. Ja, kan du drite med damages og sette i sveg. Å, oi, da måtte jeg. Jaha, jeg skulle gjerne hatt en maskingunner, eller? Minigunner, da. Ok, det er sånn sniperen her, funker jeg. Jeg tar skudda. Jeg prøver veldig lenge siden jeg bare vil ha skudda. Gjelda. Hitt han 100 fra. Han som er på skimma, eller han andre? Han som skimper deg. Ok, da. Den springer lenger bak. Våpen her funker ikke så veldig bra, for da ødelegger jeg ikke bygningen av ham. Jeg har ingen våpen som funker bra. Stikker til blå bak, ass. Takk til. Jeg fant den. En fyren er bakom 60. Jeg blir kjøttet mot han fyr samfyren. Hvem har jeg sett meg nå? Du kommer på en dritreflekt da. Vi er bare shit to forskjellige folk nå. Nei, det er bare to. Åja. En er fra den. Jeg drept den to siste. En fyren er helt på å se mot han nå. Han er fyren. Ja. Nei, du må bare fylle... Ok. Åh, han er med god fytte. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Han bounce på deg. Nå må bare springe til meg, du. Springe til meg. Jeg knocka en. Bare spurt og shit han som oppe. I din liv. Oi. Datten er på din side. Ja. Det er ganske sykt, altså.
saus. Helvete lenge. Suppressed sniper sugd. Hvordan sier vanlig sniper på kroppen? Legendary vanlig sniper. 150 lilla, tror jeg. Lilla heavy, 150 på kroppen. Hvilken standard og hvilken ting er det du lurer på? Jeg tror det er 98. Men suppressed legendary gir 105 på kroppen. Men den er suppressed? Suppressed var med snapping. Ja, ja, men... Jeg vet ikke hvor masse suppressed den gjør. Den gjør vel, jeg er sikkert en stor del. Det at man ikke... Jeg merker... Det at man ikke kan se sniperskudd prosjektet. Jo, man kan se sniperskudd, ikke? Hva har vi vitt med suppressed nå? Jeg vet ikke. Fordi du har jo en viss suppress-karfe. Du blir seriskudd da. For at du ikke ser den snakerskudd, det har ikke gitt mening. Det burde i hvert fall det. Nei, det blir ikke lang tid for å loge nå. Mhm? Det blir ikke lang tid for å loge nå. Jeg skal søke opp suppressed sniper. Da-da! Hvorfor prøver jeg å søke om noe som helst i kveld med Fortnite? Alt er clickbait. New look at streamers reacting to for the new sniper. Insane! Meta! Breaking! Jeg trodde du var ferdig med å se på LA, sånn, men så kommer jeg tilbake. Jeg burde ha beholdt Grenier Lusher, det har vært gøy. Grenier Lusher meter også. Nei, det er ikke. Rocket Lusher mer. Jeg har sånn freeze frames, det er sånn dritt gitarne. Ja. Jeg prøver å kjøpe noe der jeg er nødt til å starte opp PC. Eller starte opp spillet. Den gang jeg starte opp PC, må starte opp første spillet, sånn her. Det er fordi holdet det med shit. Jeg har... ...en stegt grønn skin på den. Det du bruker hele tiden? Wow! Hele tiden er jeg så på nylig. Hvor vil det gå? Den drøppen var deilig. Jeg fikk 250 likes på kvartet når jeg gikk opp på space. Sånn at det tok så 2 sekunder før at spillet reagerte på at jeg gikk opp på space. Det var munka ass. Huge likes på kvartet. Huge. Ikke en lamp med en beslov. Det er skummelt. Eller gjør du det? Nei. Nei, det var nei. Jeg tar det mine. Er det høyre eller venstre? Venstre. Jeg tar høyre. Jeg kan gå til høyre. Jeg har en bra høyre. Å nei! Shit, jeg skriver i chatten. Fitte. Jeg har ikke så mye si det ingen her. Ja, vi er helt alene.
Skjer det til deg ofte? At du bare begynner å skrive i Discord-skjermen mens du bruker på to skjermen? Det er jævlig irriterende. Men det er fordi at spillet her er sånn alt-funksjon, da. Hele spillet her er sånn jalla window mode bullshit, jeg skjønner ikke. Du ser på alle spillet jeg gjør på window, men jeg har alle spillet på window, så vet jeg, så... Her hele spillet er for fullscreen, men window, fullscreen mode på en måte window. Men det er to skjermer, det er ikke så veldig hjelpsomt hvis man har på fullscreen, for da må man liksom alltid bare ta vekk spillet veien, sånn. Hvis man er i Windows, kan man bare ta flytten fra skjerm til skjerm til. Du, jeg er så flink. Hvorfor? Jeg leter midt i, og jeg satte miner i dagen, ikke sant? Jeg leter til shit, og så finner jeg to favorittvåpene mine. AK og... Jeg fant lilla AK og lilla... Kanskje skru. Jeg vil sette mine in the fields. Det var en fieldskudd med en klapp. Grunnen er så jævlig nær for mine in the fields. Det har jeg ikke tenkt på. Spesielt siden man ikke bruker... Man bare denier Grunnen uansett, så det er ikke godt å bare bruke den. Også sånne bil, jeg kan skrive. Oi! Ah, shit. Oi! Jeg prøver å sjekke om jeg kan skyte akkurat. Kunne jeg ikke. Jeg bare skjøt, og så skyter jeg egentlig til, og sånn. Jeg står foran til unna til å hitte den. Det er en big chill på juli. På hva? Juli 3? Juli 3. Jeg har ikke danset på juli 3 her. Ey, easy! Må jeg danse på juli 3? Ja, jeg har en challenge enn det, ja. Oi! Jeg skyter henne. Jeg prøver å sjekke litt hardt på om det funker. På juli 3? Åh, der er den. Den er juli 3. Au. Oi, sorry. Jeg skal knuse åkeren. Åh, det var nesten at jeg ikke lagde skist der. Ey, enda lille AK! For det, husker du det? Ja, takk. Hva skal jeg danse her? Eller skal jeg danse oppe han? Jeg hører ikke noe, det hele bildet er jævlig høy. Har du et par blue pump? Nei, du har en... Nei, jeg gammel. En av siste, jokeren. Nei. Jeg er in the mine igjen, ass. Kan du si meg hvor vi deler Akon da? Akon er i åkeren på venstre side. Det er ikke så veldig hjelp som kålet. Den er her sånn, der jeg står her akkurat. Nå. Ok. Hva er det her, ja? Åh, jeg har beskyttet meg, Åh, shit. Fra hvor? Nordvest. Hæ? Excuse me. Skjer ingen, ass. Ikke heller. Det var en sånn skikkelig lang nå. Åh, en i skogen, skogen. Oi. Han er low, eller? Nei, jeg tok den. Åh, han var innstilt, han. Ok. Åh, nei. Åh, minigun! Let's go. Han er dope. Nei. SMG! I need... Oi, shit. Hæ? Hva skjedde nå? Jeg hadde litt Houston, we have a problem. De her bilene her er troll, ass. Jeg pleier ikke å fokusere på spillet. Å nei, her er buggen. Jeg har buggen. Ja. Fitte. Jeg må gå tilbake til åker.
trenger ikke mye. Jeg må gå tilbake til Håkon, så jeg ikke går sånn. Jeg bare går litt her nå. Jeg har glitchen. Ja, jeg har skjønt det. Det finnes jeg. Å nei, fikk jeg det tilbake nå? Å nei, det er ikke det. Jeg hater random, jeg føler jeg. Å nei. Ja, du ser. Ali is doing the tricks. Da-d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 a
I didn't kick you from my son because you had a game of his other shirt. Hvis jeg lik... Burde jeg ta Legendary Famas over Lille AK? Nei, jeg vil ikke. Men er den en like bra damage nå? Hvis man kan, hvis man liker blitt. Jeg tror AK har mer damage, så jeg vet ikke. Sure, ok. Jeg ser noe. Vil du fighte dem? Nei, for det er ikke en sted. Ja, det kan skje. Ok, du kan fighte dem, men jeg har ikke våpen. Utenom AK, så du kan lide dem. Bare si fra. Jeg har begynt å sikte nå. Ok, de hoppet litt, det var stuper. Hva med shit nå? Jeg kan ikke se dem overfra. Ah, shit, sorry. Hvis de har sniper nå, så er vi kicked. Ah, nei. Nei. Shit, han som var meningen. Hittet på 35. Vet du hva du gjør, snipe? Jeg visste meg ikke på den hele tatt. Oi. Hæ? Spill! Jeg fikk noen esken opp og sånn. Kekt og sånn, nei, spillet her fungerer nå. Jeg trykket ikke noen på der. Jeg fikk om kart og sånn. Oh my god! Han er en robot. Jeg var greedy på han. Vi tog han til venstre og svarte og kjøpte han opp der. Men jeg er ganske sikker på at det ikke var til hvis jeg ble sett av han. Jeg prøvde å bare aim ned på han. Og ikke bli sett av han noen gang. Very good player, by the way. I am professional. I know how to shoot heads, by the way. Smile. Jeg er på nå, ikke på han oppi der som piker med digel hver jævla gang. Det var veldig vilt. Okay.
Hvor vil du gå? Hallo. Hvor som helst. Samt, du har åpnet nå? Ja, det tar sånn 2 sekunder. Damn! Du kan løse Fortnite da. Jeg har Fortnite, men nå spiller jeg slokk. Hvor skulle du? Ja. Det kan jeg si da. Du går på løkket. Jeg spiller chess.com. Hvor marker du nå? Det er en sånn automatisk marker som skjer. Fordi at jeg har... markeren. Jeg har... Du går og dreier på skjørt på... Fortnite, så går du til det egentlig. Men jeg kan kanskje godt bare spille under her da, siden folk ikke kommer. Det er i hvert fall én gutt her. Oi, fuck! Jeg kicker meg selv. Åh, my lord, kick! Her er mine, sa. Mine. Den pusher oss. Beskytter meg når jeg tar bygdskjønner. Nei, for dette legger som faen. Jeg hittet han! Jeg hittet han som jeg legger! What? Var det noe? Det har vært litt så gild. Den går jo så jævlig litt da. Det er en av mine her. Det er litt funnet. Den ødelegger kiste den, altså. Jeg vet da. Men jeg bryr meg ikke, så gjør det noe til masse problem. Det er noe på taket mitt. Det var du som kunne snakke. Nei. Hva var det du skriver? Jeg hører ikke til å høre folk av. Men det kommer da... Jeg hører folk inn i noen hus her da. Ok. Vet du hva fikk du med? Hitta, det er så gøy. Hvordan er ikke det hit? Nei. Hæ? Nei, unnskyld meg. Åh, men hva med det? Hæ? Nei, nei, nei. Er du ferdig med? Sjå. Ja, det? Sin link! Sin link! Sin link. Bom, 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 bom. Det spiller med furer. Ja. Furer. Ja. Motherfuck, jeg ser ikke noe trekk. Mm.
Lasten er med 26,6 megabyte i sekunde. Hallo. Hallo. Ogo. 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 Bogo. Ogo. Bogo. Ogo. Bogo. Ogo. Kan du bytte på ævel hvis også sier Bogo? Ok, sorry. Ogo. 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 Jeg trodde det var retardet til øyeblikk der. Ogo. Trodde du kastet tårnet ditt? Ja. Bogo. Ogo. Bogo. Jeg håper han tror det samme. What the fuck? Oi. Hæ? Det var ikke en optimal trekk av han. Har han hengt noe nå? Ravana? Carvana? Hva faen var han fucka opp på nå? Han har ikke hengt noe, har han det? Nei, jeg tror ikke det, altså. Det var ikke kjempedårlig, det var dårlig. Litt dårlig, liksom. Bogo. Det her er trekk. Bogo! Det var ikke det trekket. Fuck. Jeg tror kanskje å trekke og bare flytte en bonde to takk fremover. Ja, det kan jeg. Jeg vet ikke. Previn. Poco. Hæ? Kan du trade med meg? Pokemon. Trade? Ja. Yeah. De har kommet til meg. Må jeg komme til deg? Må vi trade 18 år? Vi må være innenfor range. Vi er ikke innenfor range nå? Nei. Kom da. Oi, hva faen var han tok nå? Det var jo dritårlig tech, han. Hæ? Jeg skjønner ikke. Det var dårlig tech, han. What the fuck? Han tok bonden bort der. Kan jeg fucke den på noen måte? Ja. Ja. Hvor? Ho, wow! Jeg tror sikkert det er det beste trekket ditt å... Ho, wow. Prøv inn. Er det bra å bare ta bonden bort der? Jeg ser for meg det, du. Prøv inn. Hover på research nå. Jeg har allerede shiny hover. Jeg har også hover. Ogo. Har du shiny Ogo? Nei. Nei. Ogo Bogo? Ja. Nei, jeg må bare spille kjapt nå. Fuckin' hey, dude. Oi, det er litt på tid, ass. Jeg får 5 sekunder hvert strekk, da. Boko boko til, turke til. Som grill. Nå tror jeg han har hengt noe, jeg vet ikke. Jeg vet ikke om jeg har hengt noe, men jeg tror ikke det var noe bra trekk. Hva faen var det? Må du kaste det? Det der var ikke bra trekk. What? Åh, oh, faen. Ups. Ups. Oi. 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 Oh, oi. Det var brain fart, ass. Det var back to back, ass. Mm. Ok, alle sammen. Torkil, avslutt spillet ditt. Nå sitter jeg og spiller Jump Maps. Det går bra, det får ikke lov. Jeg kjenner straks tilbake. Er jeg still Rainbow? Har Rainbow i skip? Jeg har jo lastet denne. Han er en tenunet, det tar 1 minutt. Jeg skal ganske bæsle på en tenunet. Den... Æsj! Den femlig dette med også, prøv. Hva er vitsen? Klarer ikke å ta deg alene. Jo. Og hvorfor har du begynt å spille Pokemon Go igjen nå? Nei, jeg begynte ikke å spille... Hva er det du som er ferdig? Jeg er selv ferdig. Jeg bare hadde en research-greie fra i går. Fra jeg var ute i går, og så fikk jeg en research-man med en til deg. Da, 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 ja. I
fucking dick. Ja, men jag kan säga om Tobias spelar Football Manager 2019. Wow. Vad var det så många som spelade? 40. Nej, de har väl säkert spelat Team Fortress 2 och sen så om att det inte funkar så bra. Team Fortress 2. Fitte. Pianerum. Hostiles regrouping. Secure the area. Stay on the lookout for friendlies. Bird folks. Bird bye. Hey. You need to shoot the bones of the dead. Running from the dead. All reinforcements are destroyed! Same time. I even got it started on. It's one of them friends to his party. Keep the hostage safe. No hostiles approaching. Turn on train, do it on train. Man. The 22nd never even know me. God's man. God's man. Fuck. Enemy Overwatch has this area covered. Fall back. These jump maps. Jump maps. I am soldier rocket jump for a boy. Hey. She be straight cool. Yo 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 yo